at det var første gang jeg var på jobb, for å si det sånn. I løpet av året skal Oslo kommune samle tilbudene til hovedstadens narkomane på ett sted. Og selv om sosialbyråd Anniken Hauglie egentlig alltid har vært sprøyterommotstander, var nettopp hun på befaring i det nye mottakssenteret i dag. Inngangen ble her. Inngangen blir der, ja. Det blir store åpne lokaler. Så har vi avsatt dette rommet her til injeksjonsrom. Sosialbyråd Anniken Hauglie blir vist rundt i det som skal bli Oslo kommunes nye storsatsning innen rusomsorg. Det blir jo veldig bra da. Da får man jo flytta sprøyterommet fra de relativt uegna brakkene vi har i dag, også inn her. I tillegg til sprøyterom skal senteret inneholde bl.a. felthelsetjeneste, akutte overnattingsplasser og varmestue. Målet er å få et synlig rusmiljø bort fra sentrumsgatene i løpet av året. Og vi skal bemanne det med fagfolk, sykepleiere, leger, psykiater, sosionomer. Det vil bli et stort, spennende fagmiljø for å møte rusmisbrukerne våre på en mye bedre måte enn det vi klarer i dag. Men det nye mottakssenteret har vært dyrt for Oslo kommune. Etter en omfattende oppussing til flere titalls millioner på midten av 1990-tallet, ble huset i Storgata 36 overført til staten under rusreformen i 2004. Men i fjor vår la staten ned tilbudet, og Oslo kommune måtte kjøpe eiendommen tilbake for 23 millioner kroner. Vi ønsket å få det tilbake gratis nettopp fordi det hadde vært i kommunens eie, men det fikk vi ikke til, så det var staten steile. Til tross for de høye kostnadene mener Hauglie at Oslo kommune har fått til en god løsning. Og Foreningen for human narkotikapolitikk har lenge etterlyst en samlokalisering. Jeg tror alle hadde tjent på at man hadde slått sammen mange tjenester og ikke minst faggrupper. En tverrfaglig samarbeid er noe som alle snakker om, men nå er det jo, blir det jo faktisk gjort, så det er på høy tid. Et nytt sprøyterom er likevel ikke det som ligger Høyre-byrådens hjerte nærmest. For senest i fjor uttalte Hauglie at sprøyterom var med på å legalisere narkotika. Oslo Høyre har gått til valg på å ikke ha sprøyterom, men vi er en del av en byrådskonstellasjon som ønsker å ha det, og det tar jeg selvfølgelig til etterretning. Mange sikler etter å bli den nye bikkja i bakken under søndagens Holmenkollrenn. Hele 70 bikkjer meldte seg på konkurransen, og i dag møtte de beste opp. På audition. Ballen, Cæsar! Ja, godt han!